Tusen takk for at jeg ble invitert for å komme og snakke. Har du sikkert min presentasjon her også. Vi jobber jo med alt innenfor havet. Det er derfor vi heter SINTEF Ocean. Nå var det ikke vi som tegnet kontrakt på et soldrevet fartøy, men vi er med på å se på hvordan du skal utvikle det og få det til å funke. Og det er relativt lite ferge. Skal vi se hva som skjer her nå. Der. Så der var det store da, hvilke løsninger vi har som gir potensial til å møte de utfordringene som alle sammen har snakket om her nå tidligere i dag. Vi må tilbake til denne flåtesammensetningen. Dette er tall fra Europeiske Maritime Sikkerhetsorganisasjon, EMSA, som har da stykket opp verdensflåta fra skip som er 100 bruttotonn og oppover. Når du gjør det, så får du ca. 90 000 skip i den globale flåta. Det er det vi snakker om, ca. 90 000 skip. Hvis du ser på antallet skip, og så deler de inn i de her kategoriene små, mellomstore, store og veldig store, så ser du at de mellomstore og små utgjør 80% i antall, altså ca. 70 000 skip. 80% av antallet er små og mellomstore. Og da snakker jeg fra 100 bruttotonn opp til 25 000 bruttotonn. Noen av dere skjønner hva de tallene betyr, men det handler altså om størrelsen på skipet, ikke vekta på skipet. Bruttotonn er et kubikkmål, ikke et vektmål. Den Viking Sky som lå og plaska i fjerdestenene her for litt siden, den var ca. 47 000 bruttotonn. Hvis du tar i midlertid og deler opp den flåta her i nettopp størrelse, så ser du at de 80% av skip i antall plutselig blir bare 20% av skip i størrelse. Og det har stor betydning, for skal du flytte noe gjennom vann, så krever det masse energi. Og har du noe lite du flytter gjennom vann, så krever det lite energi. Har du noe svært, så krever det mye energi. Harald var inn på det. De store skipene er den store utfordringen. Det er 300 millioner tonn drivstoff som verdensflåten bruker per i dag, og ca. 3/4 av det er det vi kaller for tungolje. Den siste fjerdedelen er marin dieselolje og marin gassolje, som DNV, Kjetil, ikke, DNV GL var inn på her i sted, så er det en årsak til at det ser sånn ut. Det er en liten 2% som består av alt det andre dere har hørt om, batterier, metanol, og biogass og hva som helst, ligger innenfor den 2%. Hvis du videre stykker opp, og det var Harald også inn på, størrelsen på flåta i forhold til installert maskinerikapasitet, så kommer du fort borti den samme type, enten 70-30 eller 80-20 type problemstilling. Fordi at det er de 30% største skipene med størst installert maskinerikapasitet som spiser 80% av drivstoffet. Hvorfor harper jeg løs på det her? Jo, fordi hvis vi klarer oss å finne nullutslippsløsninger for alle små og mellomstore fartøy som utgjør 70 000 fartøy, 80% av verdensflåta, så har du ikke engang kommet halvveis til det her hellige målet på 50% innen 2050. Selv om vi klarer det, og det er en kjempeutfordring bare å klare det. Det må dere ha klart for dere. Dette er ikke enkle ting. Det er de svære skipene her som fremdeles utgjør den store utfordringen for oss. Hva skal vi gjøre for å redusere utslippene på dem her? Nå var vi nettopp borte i det samme kartet, så jeg har ikke tenkt å gjenta alt for mye om det som er sagt her. Annet enn at det er viktig å huske på at de drivstoffene som vi opererer med i dag, fra et teknisk synspunkt, er helt glimrende. Hvorfor det? Jo, for det min forgjenger her nå sa, eller ikke sa, var det at hvis jeg hadde skalert den vertikale aksen, som er energitetthet per volumenhet, og den aksen som er energi per vekt, og skalert dem riktig, så hadde du fått en linje på 45 grader, og alle drivstoff som ligger langs den linja, er det vi kaller for perfekte drivstoff. Det er den beste, mest optimale drivstoffet du kan få, og de her tradisjonelle tungolje diesel ligger nesten på den linja. Det er en grunn til at vi bruker dem. Alle andre løsninger vi har, i tillegg til at de har veldig lav energitetthet, ligger mye, mye lengre ned på den lista her, har den store utfordringen at vi må stort sett lage dem. Og det krever veldig mye energi å lage dem. Men det som også er interessant, da, det blir stilt et spørsmål, hva skal du gjøre når du legger ned oljeindustrien og alle de svære oljetankerne? De kommer til å få det veldig travelt. For det den figuren her også betyr, er at hvis du skal frakte masse ammoniak, som ligger her på denne skalaen her,
og omtrent en fjerdedel av tettheten på de drivstoffene vi allerede frakter, vel, da skal du frakte veldig, veldig, veldig mye ammoniak. Du trenger mye, mye mer fraktarbeid for å gjøre det. Det må man også tenke gjennom. Skal du produsere hydrogen, så må du kanskje bare glemme å frakte det. For det er så volumkrevende at det blir nesten helt idiotisk. Så du må kanskje bare produsere det lokalt. Og så er det ett poeng til, og det er at dagens shipping, de bruker drivstoff som de fyller opp i skipene sine, så kan de seile ukesvis på det. Og det betyr at de kan shoppe drivstoff der det er billigst. Skal du bruke noe sånt som det her, hydrogen, så får du ikke til det. Da må du kjøpe drivstoff hver eneste gang, og det vet den som leverer drivstoff, og det påvirker prisen. Det er viktig å huske på. Fordi at drivstoff er ikke den eneste løsningen for å kutte utslipp fra shipping. Vi har gjort en studie, en såkalt metastudie, som har sett på hva publiseres av mulige utslippsreduserende tiltak for shipping. Detaljene i denne figuren ser dere ikke, men hovedpoenget er at vi har delt dem opp etter farger. Gule, grønne, røde, blå. Og det de handler om er at det er de røde her som handler om drivstoff. Alt det andre handler om at du kan bygge skrogene dine annerledes. Og du kan drifte skipene dine annerledes. Du kan bruke dem annerledes. Hvis et skip går fullt av kargo en vei og tomt tilbake, så har du kanskje et potensial å gjøre ting bedre. Jeg har listet opp en rekke varianter, forskjellige muligheter som man har i dag, plusser og minuser, hva er utfordringene rundt dem. Batterier har allerede sagt, de er alt for tung og alt for lite energitett. Men de er helt fantastisk når du skal bruke dem på et lite, lett skip som går sakte og kort, som kalles en norsk ferge. Akkurat det samme som koblingen mellom en batteri og en bil, for en bil bruker jo ikke effekt. En bil bruker jo ikke effekt. Når du først har kommet opp i hastighet, så sklir du jo bare av gårde. Du er ikke borte i gasspedalen omtrent. Derfor så passer batteriet til bil. Akkurat det samme gjør de til ferger. Men skal du begynne å gå fort, eller stort, eller tungt, så gjør de ikke det. Og da kan jeg bare illustrere et av verdens største maritime batteri som blir installert på kystruta. 6 megawattimer. Og da får de til å seile inn og ut av Geirangerfjorden. Og for alle som vet hvor de seiler til vanlig, fra Bergen til Kirkenes, så vet de at det er en fryktelig, fryktelig liten andel av den seilingsruta. Og så er batteriet en siste akilleshæl, og det problemet deres er at hvis du bygger et svært batteri, så krever det masse, masse effekt å lade opp. Så det er en forferdelig vanskelig løsning. Hydrogen har jeg allerede snakket om. Det har også veldig store energitap i verdikjeden sin når du skal produsere det. Du kaster bort ca. i dag 75-80% av energien du putter inn, kaster du bort før du får hydrogen du kan bruke til noe. I min ingeniørutdanning så jobber vi mot det hele tiden. Vi jobber ikke med prosesser som kaster bort energi på en måte. Det er om å gjøre å få mest mulig igjen for den innsatsen vi gjør. Det er det ingeniører har utdannet til å finne ut av hvordan du får mest mulig tilbake. Ammoniak, en hydrogenbærer, det er en mulighet som kan benyttes hvis man ønsker å unngå brennbarhet, eksplosjonsfare og så videre. Men den er også giftig. Den er farlig. Hvis du søler diesel på dekk, eller i et rom ombord i skipet, så lukter det fælt, og du kan tørke det opp, og så er du ferdig med det. Søler du ammoniak, så dør folk. Det er litt viktig å huske på, at vi kanskje skal begynne å innføre det til sjøfolkene som næringen skal holde på med og jobbe med. Det er kanskje ikke helt riktig måte å gjøre på. Biogass, i utgangspunktet, kjempedrivstoff. Men en utrolig stor utfordring, hvordan skal vi få tak i mengden biogass? Hvor skal vi produsere? Skal vi begynne å skape avfall for å klare å produsere biogass? Kjempespørsmål. Biodiesel er kanskje veldig, veldig kontroversielt. Man må gå for en type tredje generasjons avfallsbasert dieselproduksjon for å få det. Men der også er det jo, som for biogass, et stort spørsmål, hvor mye får vi tak i? Og så har vi det som jeg kaller for syntetiske drivstoff, som er alle mulige drivstoff du kan lage syntetisk, altså du kan skape drivstoffet, du kan bestemme hvordan det skal se ut kjemisk, men det koster masse, masse energi. Så jeg var liksom, titelen på mitt foredrag var, hva er løsningen da? Jeg vet ikke. Altså vi vet jo ikke i dag hva er løsningen, men vi vet alle mulige løsninger vi har foran oss, og vi vet utfordringene med dem. Og så er det kanskje sånn at vi må da si at seil
kanskje den store løsningen. Det vet vi jo, for det har vi jo gjort før. Og jeg må jo si at personlig så stiller jeg meg spørsmålet. Hvis du først skal på et cruise-tur, hvorfor ikke seilbåt? Men ok, det var en liten sånn anekdote. Og så må jeg si en ting som jeg ikke har skrevet opp, for det er jo ikke lov til å skrive opp, men det er K-ordet, som vi kaller det når jeg får ett minutt igjen. K-ordet, eller kjernekraft. Hvis du virkelig ber denne næringen gå for null utslipp, så raskt som man ber om, så ber du om den løsningen. Det må du også være klar over. Ja, jeg skal ikke bruke veldig lang tid men, på det her, men altså brenselceller og gassmotorer. Det som er litt av mitt poeng, og det her er ikke løsningen, det er ikke det, men det er et lite perspektiv. Hvis vi skulle ha klart å få til null utslipp på alle små og mellomstore fartøy i verden i dag, eller om 10 år, så er det faktisk sånn at vi også bruker den riktige teknologien, ikke dagens teknologi på gassmotorer og LNG, men den riktige teknologien, og så har vi fått 85% av de store fartøyene til å gå på det, på naturgass, vel, da møter vi 2050-mål på 50% reduksjon. Som Sveinung sa, 50% reduksjon i 2050 holder ikke, fordi at veksten i transport øker, så vi må faktisk opp på 70-80% reduksjon. Og da vil ikke den løsningen være god nok, men hvis vi gjør det på biogass, så kan vi fremdeles nå målet. Så vi driver oss og leker litt med å se på hva slags tiltak er det som måtte, som er skrytt litt av oss selv til slutt. Vi åpner en brenselcelle hybridlab i Trondheim på onsdag. Det blir faktisk, nå har jeg skrevet Norges, for det er litt beskjeden av meg, men det er faktisk verdens eneste installasjon av denne typen, som et uavhengig forskningsselskap driver, og som inneholder et helt maskinerioppsett for skip. Dette er våre verktøy for å finne ut av hvordan vi skal løse denne utfordringen her. Og som jeg har sagt til dere, vi vet ikke løsningen nå, så vi har masse arbeid fremover, og det gleder vi oss til. Takk for meg.